Hei, alle sammen. Det er Adrian og Mathias på ferie. Jeg kom hjem i dag, så det har ikke blitt noen videoer på grunn av at jeg var på ferie og koset meg. Så jeg skal lage videoer når jeg kommer hjem, og det blir i hvert fall noen videoer når jeg skal til Spania i sommer. Ja, jeg skal vise dere noen greier i Spania. Og vi eier taket på øverste, så da får vi, til stefaren min, han heter Ulf, til stefaren min Ulf, han gjorde broren til, nei, en venn, tror, broren eller en venn av stefaren til, nei, stefaren min, som er Ulf. Ja, hva? Du må ikke høre den drona di. Nei, da. Ja da, så skal jeg bare gjøre det, og da er vi i rommet hans, leier, og så får vi boblebad. Ja, og jeg unnskyld at jeg ikke har lagt noen videoer, men jeg har fått noen, en ny venn, en veldig myk venn. Han heter Bamse Moms. Ja, det stemmer på da. Det er kanskje litt rart at jeg fortsatt har bamser. Ja. Men så bryr jeg meg ikke så veldig. Nei, jeg mener det. Og det blir den samme introen, samme outroen som forrige gang. Det er ikke alltid ny. Nå er det 15 sekunder introen, og 6 sekunder outro. Den er veldig søt, den outroen. Men det var det. Men jeg skal si noe mer. Det kan snuse. Der PlayStation, jeg pakker sammen. Jeg skal hjem, sa jeg. Så. Og han der, han blir klemt ned. Ja. Og da har vi det der borte, siden vi har det. Så vi skal vise en gangbist. Etterpå, kanskje. Eller kanskje hvis dere kan se gangbist. Nei, det ser ikke så. Er det bra? Oi. Og der, jeg fikk en, takk. Jeg fikk en drone, jeg har en drone her. Jeg har 3 droner nå. Men den er der. Så skal jeg bare gjøre så dere kan se. Hva med hvis jeg putter det der? Kontrollen til faren min. Da skal vi inn. Det var litt høyt. Det var litt høyt. Da er vi ferdig med koden. Måtte bare gjøre det koden. Inn. En Fortnite-runde. In-game event.
Men vi skal vise dere gangvis til neste episode, og det er rett etter denne, så den blir kanskje 10 minutter lang, hvis det er greit. Da pleier alle videoer pleier å være 10 minutter lang. Så, ja. Jeg skal vise dere litt rundt her oppe. Det er mitt eget rom. Dette er faren min sitt. Men dette er vi har PlayStation vår. Det blir en... Her er den... Den var ødelagt. Vi har fikset den helt. Se, fikset den. Det var bra. Vent litt. Ikke kom inn. Sånn. Og så... Jeg beklager så mye at det er så... Oh my Gud. Ser dere? Ja, dere ser! Dere kan spørre om jeg... Det er bare å spørre om jeg skal lage andre videoer om gaming. Bare spørre på skolen hva dere vil at jeg skal spille, og jeg skal vise dere hva jeg har. Sederol. Thor Mohammed! Hva har dere gjort på skolen? Fortell meg når jeg kommer hjem. Ok. Okay, we have the firework. There, no, no, no. We have that one. And then, sorry for speaking. Look at that guy. He's cool. I'm cool. Skjønner ikke. Dere må spørre om jeg ikke skal lage Fortnite. Skriv hva jeg skal spille i comments down below. Bare skriv hva jeg skal spille. Hva dere kan vise. Ok. Nydelig. Ok, nå skal vi ta fort litt. Der. Ok, da hopper jeg...
Vi går... YouTube. Ja. Okej, okay, vet du vad vi spelar? Jag tror vi spelar solo. Okej, okay, då måste vi gömma. Vi måste inte gömma oss, det skedde. Vi ska gå och fight nästan en gång. Vi måste bara finna ett vapen. Den här. Där är det inte något vapen. En kista. Kom. En shotgun. Vi fick grejer. Okej, okay, jag checkar om det kommer någon. Är allerede folk som dör. Oj, jag faktiskt det ser jag trodde det inte. Det ser kanske opposite av det. Bara lägg lite. Okej, okay, jag vet att jag inte snackar så mycket. Och hvis jag drar någon så menar jag inte någon. Hvis jag med mindre jag snackar sånt som detta. Vänningar. Skar. Nej, vi tar en pub. Det ser det jag ju. Där ja, där ser det. Det Vi drepte han dere! Å, vi har litt liv. Vi må ha mer liv. Han har en hunting. Åh. Biot! Et kill. Vi har et kill. Hvis vi får tre kills må dere... Hvis vi får to kills, jeg tror vi bare... Jeg tror jeg dør før jeg får to kills. Men hvis vi får to kills... Har du nødt til å subscribe og gi en like? Greit. Jeg er så dårlig. Se hvor lite liv jeg har. Det er røst. Og så tok han damage. Ok. Det var denne episoden. Jeg skal vise dere gangbist i den neste episoden. Ha det. Peace out.